Jeg er klar nå. Ok, da kjører vi på da. Ja. Sånn vet du. Sånn vet du. Hvor er du, Hansi Hansen? Wow, jævla bil, ikke kjør i meg. Spennende, ja. Det er hver gang. Ikke hver gang, da. Nei, det er aldri spennende. Nei. Nei. Oi da! Jeg glemte jo... Sånn! Nå ser jeg det ikke. Jeg har jo joinet... patruljen, nei, serveren igjen, vet du. Så da plutselig sto det Helge Hansen. Over den postbilen din. Sorry da, jeg kjørte vekk. Ok, så du har sjansen til å... bytte bil. Det er fordi jeg... sorry da, men... jeg fikk jo game crash, og når jeg gikk inn igjen, så... så... tenkte ikke jeg over det. Men av nå da. Ja, han er bra. Jeg vet ikke hvilken bil du kjører. Du vet hva slags bil? Jeg vet ikke hvilken bil du kjører. Å nei. Jeg vet ikke hva slags bil du kjører nå i hvert fall. Wow! Du skjøt rett på meg, jo! Ja. Ja! Jeg har ikke lov av det. Jo. Nei. Jo. Nei. Men regler så ting som jeg ikke har lov av det. Jo. Vi har laget regler at vi skal først skyte bilen. Har den regelen kommet? Og når vi først... når du og Sandy Jonsen har spilt det, da? Nei, den var... det var en av de første reglene som vi hadde, jo. Jo, vi skal først skyte bilen, så når den andre som jeg da blir skytet på, når den liksom vet at, ok, jeg blir skutt på liksom, da skal den bli skutt på og si fra om det er han, så kan den skyte. Man kan ikke skyte rett på personen med en gang. Jeg visste ikke det. Du visste egentlig det. Jeg bryter i hvert fall ikke reglene. Det er jo ikke jeg det da. Jo. Men når da? Du gjorde jo i sted, jo. Ja, men det kunne ikke jeg vente da. Det gjorde du også da, du brød reglene i sted også. Og hva gjorde jeg da? Du hadde på sånn der, sånn greie, vet du. Så du så hvem jeg var. Ja, men når jeg så det, kjørte til siden, sa unnskyld for det, og skrudde den av, så kjørte videre. Jeg drepte deg ikke da, jeg brukte utnyttet ikke den... den feilen. Jeg kunne ha gjort det, men jeg utnyttet han ikke. Nå vet du hvordan det ser ut nå. Nei. Gjør du ikke? Nei, jeg så ikke på personen. Nei. Greit. Yes, I'm ready. Den er not ready. Ok. Den er not... finn meg bil først. Vent, hvis Hansen is now is ready, then we should be going fast forward. Yes, du skjønner hva jeg mener. Yes, jeg skjønner hva du mener. Miss Rogers. Yes. That is Brumna, vet du. Du vet som... ja.
Den er bra, vet du. Yes, that is Brumunddal. Brumunddal is very, very, very... No way! Der var du, ja. Helvete, da. Nei! Nei! Ja! Flodhest, tenk. Det var litt greit. Flodhest? Du er ikke så diger som flodhest, nesten, da. Nei, det var stygt sagt av meg. Nå blir jeg lei meg. Det skal jeg ha med videoen. Ja, nå blir vel videoen min sensurert, tenker jeg. Nå er det ikke sensurering. Det blir jo sensurert, for at jeg modder en annen YouTuber i Nordic Open. Jeg hører skuddet av fyrt fra deg da, men... Men det er fordi jeg liker å skytte litt i liten sky, da. Er det det, ja? Her er det... ...utfølgende her. Jeg har jo faller i tiden min. Hvis jeg har favorittkar, da. Favorittkar? Nei, favorittkar. Så. Oi! Alarm gikk. Wow, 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 fuck. Wow, jeg er ikke klar! Nei! Nei! When you was dead, no. When I kill you. Ikke sant? Ta et screenshot, da. Ja, faen. Skal jeg redigere for deg? Du kan redigere miniatyrbildet. Ja, det er klart. Så du hvem jeg var? Nei. I didn't see that. Den er grei. Yes. Jeg skal ikke tenke på det om det... Er du klar, ja? I am ready. Ja, hvis jeg kjører inn om det vei nå. Goodie, goodie. When I driving fast in the corner, ofte hell is in the house. This is Petter Solberg, English. Yes, that is Petter Solberg, engelig. I am very, very flink in English, my tooth, nei, is fucked. Nei, nå brøt jeg reglene. Ja, det gjorde du. Faen, jeg så det på deg, så jeg tenkte, faen, nå skyter jeg deg, nå dreper jeg deg. Sur på meg, da. Nei, da, jeg er ikke sur. Ikke hva som skiller? Nei, faen, jeg vet ikke. Hva skal jeg si, da? Jævla drittsekk, jeg blir ikke... Ja, men da blir jo videoen sensorert, da, så det er litt artig, for da kan vi krangle litt nå. Vi kan jo ikke det. Det er litt artig da, det er kranglet med Nordic Open. Ja, det er litt moro. Det er litt kastet, men det er litt styrt. Det er ikke så moro akkurat det, da. Da kan vi søke inn i hvert spils. Ok, skal vi se. Bil. Er du klar? I am ready, yes. Yes, I'm driving faster from this black bus I will drive now. Okay? Okay.
Hansen-nisse har. That's good. At Hansen-nisse er klar. Yes. Faen. Hva er det? Jeg krasja. Krasja du? Det er jo ikke bra. Hvorfor sa du oi i sted, da? Jeg sa de hadde krasja. Ja, men i sted? Jeg sa de hadde krasja. Oi! Da tror jeg det er bilen din. En blå bil, ikke sant? Jeg vet ikke, for jeg har så lys. Jeg har så dårlig skjerm, men det er så dårlig lys på skjermen. Nå er det alt for mørkt her, jeg må ta på givning eller noe sånt. Ha alt for mørkt. Morning, takk for. Greit, da tar jeg også på morning. Jeg tror faen meg jeg tar på morning og ekstra sunny, altså. Morning og ekstra sunny. Hei, du var... Du var... usynlig. Nei. Jo. Ok. Ja, jeg bare så våpen, altså når jeg siktet mot bilen min, så så jeg at den hvite prikken min ble rød, ikke sant? Så jeg bare skjøt. Men du var usynlig. Bare sånn at du vet, liksom. Ja. Ja. Hvor mye er det du trenger for å trenger for en episode, da? Jeg vet ikke, jeg trenger ikke så jævlig mye, liksom. Ikke mer nå? Jeg trenger å redigere i år, sånn. Ja, ja, nå er det mange, ja. Så da tenker vi avslutter der. Ja.